Nordmenn oppsøker lege for sin hudkreft for sent. Jo raskere du kommer til behandling, jo høyere sannsynlighet er det for at du blir helt frisk. Derfor skal jeg nå vise deg hvordan du kan sjekke partneren din, foreldre eller gjerne naboen for den saks skyld. Om de har rare flekker på huden, sår som ikke gror eller mistenkelige føflekker på kroppen. For finner du noen, så er det rett til legen. Nordmenn ligger på verdenstoppen i antall hudkrefttilfeller. Dette viser hvor viktig det er å bry seg om hverandre, undersøke huden og ta kontakt når det er noe galt. Det er en god regel å undersøke egne og hverandres føflekker en gang i måneden. Nå skal jeg vise deg hvordan du kan gå fram for å undersøke kroppen. Det er viktig at man er avkledd. Hele huden skal undersøkes. Start med hodet og jobb nedover. Se nøye på huden, på hver flekk og føflekker spesielt. Se så på overkroppen, armer, fingre og nedover bena. Til og med under neglene kan vi få føflekker. Se deretter på baksiden av kroppen på samme måte, fra topp til tå. Spesielle faresoner er der solen skinner mest, som hode, bryst, armer og overside av hender. Hodepartiet er der vi ser flest solskader. Når det gjelder føflekkreft, er overkroppen særlig utsatt hos menn, og overkroppen og bena hos kvinner. Men det er uansett viktig å sjekke hele huden. Lykke til med hudsjekken!